That's a yes fra Oslo kommune. Hei, jeg er Michelle. Og jeg er Jessica. Og jeg er Marit Bea, byråd for miljø og samferdsel. Og i dag så skal vi ut og dykke og se litt på problemene i Oslofjorden, men også hvordan vi kan løse de problemene. Det er kjempegøy! Ja. Vi har jo funnet tunikalter. De filtrerer alt fra 5-8 liter vann. Vi prøver å faktisk få tillatelse til å dyrke tunikalter her i Oslofjorden, men det går litt tregt. That's a yes fra Oslo kommune! Hvordan tenker byrådet at de kan bidra? Det vi gjør akkurat nå er at vi lanserer en ny støtteordning, liksom ment for å liksom løfte frem initiativer som kommunen ikke gjør selv, sånn som akkurat det her da. Skjønner jeg at kommunen kanskje kan ta over ansvaret for å svare på disse søknadene, og fordi dere har sagt at det går sakte, og da tenker jeg kommunens jobb er å sørge for at det går fort. Mm. Så du har fått en ny respekt for lavtrofiske organismer i dag? Altså, jeg er veldig begeistret faktisk for lavtrofiske organismer. Mange unge vokser opp med et økosystem som er på randen til kollaps. De får ikke sanket blåskjell, de får ikke tømt i tareskogen, vi får heller ikke fisket etter torsk. Så det er jo veldig viktig at Oslos befolkning vet at løsningene finnes. Og det er håp. Mange som kan snakke om hva problemene er. Men nå må vi begynne å snakke litt mer om hva løsningene er og hva vi kan gjøre. Så jeg synes dette er bare utrolig inspirerende, og jeg som sagt gleder meg til vi kan se det første av disse prosjektene i Oslo. See me rolling!